Ole, en ung gutt med høreapparat, leser på mobilen om forkurs i bachelor ingeniør. Hallo. Hallo. Kompisen legger noen ark på bordet. Hvorfor er det, Erik? Jeg synes det gikk bra. Hun har masse bra å komme med, synes jeg. Så nå har jeg fått en sånn liste på mange forskjellige studiesteder og sånn, for jeg... Vi kom frem til at vi skulle gå på medisin. Se for deg meg da, som lege. Jeg prøver, men det er ikke så lett. Jeg skulle bare ønske jeg visste hva jeg ville bli. Jeg tror det er ingeniør på et eller annet vis. Mm. Men altså, hun der damen, hun bare... Hun vet alle muligheter som finnes innenfor alle yrker, liksom. Og du får en sånn liste på studiesteder der hvor du vil gå og... Så det er ikke noe fare hun kommer til å hjelpe deg med. Nei, vi kjører til samfunnsfagen. Gjør det. Lykke til, da. Takk for det. Nei, bare sett deg. En dame i hvit kjorte er i telefonen. Yes. Tomorrow would be lovely. She will be thrilled. Yes. Ole går forsiktig inn på kontoret og setter seg på en stol. Thank you. Bye. Bye. Rådgiveren smiler tilfreds. Beklager. Og bare, jeg måtte avslutte den samtalen med universitetet i England. Jeg har en student som så gjerne vil gå der. Åja. Og da vet du, får jeg det til. Men Ole, ja. Nå var det oss to. Ja, det var veldig kjekt å få en time, for jeg har noen ideer selv på hva jeg har lyst til å gjøre neste år. Bra. Så jeg trenger også få litt oversikt. Ok. Så jeg har tenkt på ingeniørstudiet. Så jeg har sett på NTNU. Ja. Så jeg har også tenkt på utlandet. Rådgiveren rister på hodet. Dette var mye, Ole. Altså, ingeniørstudie. Det er lange dager på forelesningssalen, Ole. Og, unnskyld, jeg glemte å... Hører du hva jeg sier? Hun lener seg frem. Skal jeg snakke litt høyere? Nei, jeg kan snakke høyere enn dette. Eller leser du på leppene? Begge deler? Nei, det går bra. Høreapparatet mitt er på. Ok, fint. Min datter, hun gikk faktisk på NTNU i Trondheim, på ingeniørstudiet. Og det hun sa, det var at det var mange av de studentene som faktisk droppet ut av studiet. Det ble for tøft. Og de elevene som droppet ut, de hadde ikke engang de utfordringene som du har, Ole. Jo, men jeg tar nå alle fag jeg kan ta, så jeg har gode karakterer, så jeg kan studere. Men dette er videregående. Jeg hadde en prat med NAV i stad. Og det han sa var at det er ikke noe problem at du kan ta deg en jobb som du trives med, som du opplever mestring i, men som ikke trenger utdanning. Og så kan du kombinere det med 50% trygd. Jeg trenger ikke gå på trygd. Vet du hva? Jeg har skrevet en master om funksjonshemmede i arbeidslivet. Verdien av arbeid, er det verdt det? Jeg kan veldig mye om dette arbeidsmarkedet du faktisk har ute i, Ole. Det er mange som tenker at dere hørselshemmede er at det går litt tregt, da. Og noen tenker at dere er dumme. Og det gjør ikke jeg. Jeg tenker ikke at du er dum, Ole. Min jobb er å informere deg om hva som venter deg der ute. Les den, så skjønner du hva jeg mener. Ja, nå kommer det en elev til, Ole. Tusen takk for praten. Da vet du hva du har å pønske på, sant? Og jeg heier på deg. Heia, Ole. Du, jeg fikk snakket med universitetet i Cambridge. Nei, slutt da. Helt sant. Er det sant? Kom igjen. Har du gjort det? Gode nyheter. Ole står på gangen med sekken hengende over den ene skulderen. Han ser ned på oppgaven verdien arbeid før han sakte går bort over den lange gangen. Tegnede hender i flere farger med hjerter i håndflatene strekkes opp mot en blå himmel. Tekst, slipp oss til, ikke la fordommene dine knuse drømmene våre. Logo, unge funksjonshemmede og FFO.